han var venn av Bergdrøm. Jeg fikk være med å møte ham en gang, faktisk. Han er som den posisjonen i USA som Bergdrøm har i Norge, kan man si da. Når jeg snakker om å kjenne til en figur til Mali. Og det som er interessant her, det er noe det der mer sånn tegnet på en måte. Du ser han bruker samme effektene allikevel, det der å skape volym uten å nødvendigvis tegne opp alt for mye. Bare sånn som det han gjør der, ikke sant? Dette her, der har du både det lyse og det mørke. Mens her på siden her for eksempel, så får du det kalde mot det varme. Altså det er de to tingene som skiller huden fra skjorten, sant? Så det ville vært katastrofalt hvis han hadde tegnet det like skarpt opp som han har gjort her. Og da er det inne på det at når disse to flatene møter hverandre og valørene er omtrent det samme, så er det mer kald varme snakk om, eller tykk tynt, eller den type ting, enn det er å streke og tegne opp formen alt for hardt. Det er et veldig godt bilde, for denne blir jo veldig sånn, ganske like i belysningen hele veien. Og det er kanskje litt sånn skarpt, og dette vinduet blir veldig sånn tydelig bak her. Men, så kan vi se også det han gjør da, det er jo at du ser på skyggen fra fingeren min. Straks du kommer inn i skyggen her, så streker han heller ikke så hardt opp, ikke sant? For at det er hensyn til hvordan det visuelt sett oppfattes. Du kan nistirre på akkurat der, og så se den tydeligere, kanskje. Og du må over lyset for å se den helt riktig, liksom. Og så, men så tegner du den for sterkt opp, så hopper den frem, og så får du et flatt bilde, liksom. Og men du ser at han gjorde det her også, selv om han... Hvis du sammenligner dette med et Rembrandt-portrett eller en Rembrandt-portrett, så er det tross alt en klasseforskjell likevel, men du ser de samme prinsippene, liksom. Så se spesielt på det man virkelig kan hente fra dette portrettet her, som jeg i hvert fall er veldig opptatt av, er akkurat dette her. At man kan la en form komme frem ved at det er bare en flate som møter en annen flate. At det ikke er tegnet opp. At man er mer... man vil ikke kanskje si at det er malerisk, for det er litt sånn, mer sånn tørre malt på en måte. Men du er inne på det å være malerisk når du ikke skal streke opp alt og male alt på samme måte, ikke sant? Men noen ganger kan disse flatene møte hverandre i stedet. Hvis du ser at du vet hva som skal påstå her for noe, at jeg står sånn, men hvis du snakker som jeg står sånn, så er det jeg kan ta påstå. Du ligger der, det er at hoften går sånn da. Vekten er på det ene benet. Det andre er ledig, og så kan man skifte vekten. Og det er en stor gevinst at man fant frem til det, fordi at når en figur står sånn, hvis du får det troverdet til, som sagt, så tenker gjerne at den figuren kan også bevege seg over dit, og da kan den begynne å gå, og da virker det mer levende. Så du kan ha en figur som står sånn helt sånn stivt, og som går alt er riktig på personlig og farlig og sånne ting stemmer, men her står den så stiv, så blir det likevel en flat figur, en lite troverdig figur. Det at det er asymmetri, skaper bevegelse. Får deg til å tro at den figuren kan gå videre, liksom. Så det er det som skjer i neste øyeblikk. Hva het det ordet du sa? Kontraposto. Det er et italiensk begrep, egentlig. Jeg vet ikke hva grekerne kalte det, eller hva slags begrep de hadde på akkurat det. Men altså, det er helt fundamentalt for alt annet. Så alt dette, de hadde et annet måte å tenke på når det gjaldt utvikling. Da var utviklingen at man ble bedre, at de gjorde ting mer levende. Det er et helt annet begrep enn originalitetsbegrep i moderne tid, eksempel, hvor det betyr at du skal dekonstruere masse blant annet. Men i prinsippet så er dette her med asymmetri, det er det som gjør ting, er med på å gjøre ting levende. Og her har du det samme poenget. Hvis jeg tenker på det som jeg sa om kontraposto her, så kan man se det, man vet ikke hvordan benet hans er, men det som skjer er at han står med kroppen den veien,
Man kan godt tenke seg at han står med bena sånn rett og slett retningen. Så står han sånn, ikke sant? Og så har han en liten knekk i nakken der. Den der, og den andre hånden den veien, ikke sant? Slik at det er ikke noen tydig retning. Han står ikke sånn, ikke sant? Sånn. Men det er en variasjon i retningene her. Og du kan se det samme, bare ta det poenget, samme poenget er her. Han går den veien, og kikker den veien. Voldsom vridning i alle mulige retninger, men en liten knekk. Du ser på Rubens-studien der. Der står den jo sånn, og så vrir den seg opp sånn. Du ser jo ikke resten av kroppen, men det at du gjør det, gir deg en inntrykk av hvordan resten av kroppen oppfører seg. Landskapsstudier. Og jeg har jo snakket om det på mine kurser, der man tar tak i det er den største forskjellen på motivet og på lærredsfarmen, ikke sant? Her skal vi se at lærredsfarmen er litt sånn brunlige som går igjen over det hele. Og du ser at han legger på tykkere maling der hvor motivfarven er annerledes enn lærredsfarven, ikke sant? Der dekker han tross alt litt mer. Samtidig så bruker han jo bunnfargen i gjennomgående gjennom det hele, fordi det er ikke noe vits at dere bruker masse tid på å male så mye eller så tykt der hvor motivfarven og lærredsfarven likevel ligner ganske mye på hverandre, ikke sant? Så bare se, det samme gjelder denne her. Du kan se innhunden der, at dette rødlige som er i motivet, det lar han stå, eller bli en, eller den er nærmest kolorerer han bare, slik at det blir en integrert del i bildet. Og du kan se det her også, at her har bunnfargen vært mer sånn, litt mer gulig. Så du ser at han har malt mer her, og noe tykkere tross alt, der hvor det er en helt annen farge enn det er på det opprinnelige lærte, eller platen. Og det som er, det er en sånn liten studie mer. Den er ganske malerisk, eller har... Den første Harry Potter. Ja, det er nettopp det er, ja. Men du ser jo her, det som er interessant er, det er litt sånn skygge fra rammen her nå. Det er interessant å se hvordan han behandler håret. Sånn. At når han treffer det, og det er sånn som her oppe, så trenger han ikke å holde på en halvtime etterpå og skal tegne hårstrå eller sånne ting. Og så da, når han satt det på plass, så lar han det være og vier mye oppmerksomhet til det som er klarere, ikke sant? Det som må være mer tydeligere forklart. Så bare se til disse strøkene her, og her ser det ut til at det har vært en rødlig bunn. Og den har han nok brukt litt inn i håret også. Virker som hvis han ikke har lagt på det mer strøk der etterpå. Og du ser også her hvordan han har gjort den tolkete overgangen lenger bak her, og noe mer skarpe kontrast her, ikke sant? Og her også, forskjellen på den snippen der og den, den er tross alt skarpe kontrasten her enn det lyset her mot det mørke. Slik at du kan eller det som skjer ned her for eksempel, i selve skyggen, der ser du at i ytterkant på det strøket mot det sorte, så er kontrasten ganske liten. Så det er hele tiden, og da snakker vi virkelig om å finstemme hvor er det den linjen her skiller seg fra hverandre, hvor blør den sammen, ikke sant? Hele tiden tenker på denne pulseringen der, hvor er det fokus, og hvor er det ufokusert.
tronebegravelsen er til Bertrand. Og vi kan si at det der har liksom forbilde, da. En fransk maler som heter Bastien Lepage, som kommer på typisk 70-tallet, 80-tallet, 80-tallet. Gråværet kommer inn i maleriet. Altså det er en flat lysning. Det er mer naturalistisk, hverdagslig måte å male på. Slik at dette er jo, prinsipielt sett, det bruker jo det samme teknikkene for så vidt som Rembrandt. Men det er en helt annen måte å tenke på likevel. Det er ikke dramatisering, det er ikke intensitet, det er naturalisme, det er hverdag, ikke sant? Og det er ikke så veldig opptatt av at det blir veldig, veldig kjellig. Skal det være en interessant historie, så må det skje noe, ikke sant? Sånne ting som man gjør, som du ser her, for eksempel, disse skoene, som er helt nydelige, altså. Eller her, da har du det at du, hvis det ikke er en sterk strek der, så lager man det heller ikke. Hvis jeg har en sko, treskoene med derfra, har du gått med i jorden, slik at det blir farget, ikke sant? Og da er det ikke noen poeng i å skulle streke det opp, for da sitter det ikke ordentlig på jorden lenger. Nå er det liksom nede i jorden, ikke sant? Mens her er det en linje som skiller skoene fra buksene, ikke sant? Du ser det her også, det grønne her, mot det er litt sånn, nesten litt sånn kalgrå her. Eller her også. Og dette er jo veldig flott laget, og det er et resultat også av det å tenke i flater, og ikke skulle male sko, male bukser, male sånn og sånn. Men at det er dette lyset her i jorden, som støtter opp mot skoen, og så får du et lysglimt der, så får du skygge der, så får du buksen der, så får du noe gress fra siden der. Så igjen, i stedet for å se akkurat den skoen, så maler han det området han utvider vinkelen, altså utvider det som er i fokus. Og så maler han, bygger opp skoen med alt rundt også. Det er kjapt på dette her også, for dette har et bakker. Hun er jo helt sånn... Etter Munch, liksom, det er den mest maleriske i norsk historie, liksom, når vi skal snakke om 1800-tallet. Og det er bare se på dette her, liksom. Og da er det ene der, da vil vi bare tenke sånn helhetlig her, hvordan er belysningen og sånt, fordi disse her er jo lenger fremme enn dette her, for eksempel. Men belysningen er jo slik at du får en voldsom refleks her. Så det jeg snakket om at kontrasten er lenger fremme og overtid, hvor tåket overhengning var, det er en plattform å gå ut ifra når du vurderer hvordan er det i dette tilfellet her. Altså du må ikke da bare følge reglene slavisk, for det skal alltid være sånn, men det er en måte å, det er et utgangspunkt som du kan se, en slags standard som du kan bruke for å vurdere akkurat dette tilfellet her, ikke sant? Passasjen der med håret, den grønne skyggen og den puten der, hvordan det flates helt ut. Fordi, det er hvite søkken der. Du har i bakhånden her, og så er skyggen, og så er det hvite strek her. Hvis du holder over akkurat det, i overkant, så ser du at du da får det flate, et flate strek. Fordi det hvite strekket gjør, det er at hun ikke er gatt inn i puten, men det som skjer er at puten kommer frem igjen, sånn, ikke sant? Så hun henter puten frem ved det ene, strøket der. Og da ser du hvor mye ett strøk kan bety, for det betyr så mye for volumen i hodet hennes også. Se på hva han gjør her i her en medisinflaske, ikke sant? Korken der, eller åpningen der. Og så har du en
sjø. Her, som ligger bak. Og da kan du jo rekke opp an alle de som har begynt å tegne at den skjeen helt sånn skikkelig, ikke sant? Fordi at han vet at det er ikke hovedsaken. Det hadde Krog gjort. Mens Munch skjønner at det er jo dette skjebnedrama som foregår her, som er hovedsaken, ikke at det er alt man skal være... Altså, dette her er jo ikke en selvangivelse hvor alt skal være med og alt skal være helt riktig, ikke sant? Dette er... Du liker et bilde på grunn av dets kvalitet og ikke på tross av dets feil, liksom. Det var en av sånne type formulering, altså. Hvis du ser på Rembrandt, for eksempel, fortapte sønn, så står det en fyr på høyre siden der. Hvis du følger anatomien hans, så er malen hans her nede. Altså, han mangler låret. Hele låret mangler. Det er fullstendig absurd. Men volymet og lysbeskrivelsen, hele emosjonelle innlevelsen, er så voldsom at det er sånn, åja, hvis du mangler et låret, det tenkte jeg ikke på. Du vil jo sette det på en person i hele livet. Det er bare faen som galt her. Ikke sant? En person som bare har fra knærne ned her oppe, så det resulterer på. Ja. Og du ser også her. Der har løsningen fullstendig opp. Fordi det er ikke det som er hovedsaken. Det er det uttrykket der. Hvis du ser etter, det mest detaljerte på hele bildet, er egentlig øynene hennes. Og dette her, og da snakker vi om, nå snakker vi om historiefortelling. Fordi det som skjer her, det er sånn helt sånn fascinerende. Og det er sånn som man hører fra, det er sånn typisk historie man hører, om folk som for eksempel er veldig syke, og sier, ja, nå er han så mye bedre. Så blir alle sjokkert på, og den andre er to uker etterpå, liksom. Det er et eller annet veldig rart som skjer. Og det er det foran så fint frem her, at hun som er den friske, som skal leve videre, henger med hodet bokstavlig talt, for hun er så trøtt. Men det hun som nå skal dø, har allerede gått over i det, ikke sant? Og der kommer sånn rar styrke, og det har han fanget helt presist. Helt besynnelig, altså. Jeg vet ikke hvor han har fått det fra, altså, for det er så sært. Eller det er andre som gjør det selvfølgelig også. Det er Leonardo og de Mona Lisa med disse to flere perspektivene på hver siden. Og det er andre som gjør det også. Men hvor Hartwig fikk det fra, det vet jeg ikke, altså. Det skal se ut som noe sånt hus. Det er sånn typisk som man gjør. Er det stener eller er det hus, ikke sant? Det kan være nesten en liten bondegård der nede. Og det er tre, eller hva pokker det er for den der. Det ser som et stort tre som er langt unna. Så hvis man avgrenser det her, så kan man nesten se det som et sånt eget lite landskap. Du klipper det ut der sånn, så får du et lite ekstra landskap der inne. Du får et ekstra landskap her, samme poenget her. Det er noe faen, det skaper jeg fremme, så blir det mer tåke der. Og så begynner et nytt bilde her oppe. Så å si. Hvis du husker hva jeg snakket om, det med å gjenta formene, ikke sant? Og det er sånn, og det man kan, en måte man kan se det på er som sagt at borgen har du der, ikke sant? Så har du den der, og så har du den blir liksom skyen som kommer over her, ikke sant? Og den der, den har du der også. Dette er veldig sånn kryptisk også, det er ikke det du begynner med, men det er sånn typisk sånn som jeg også har sett, som nerdom gjør, når han har jobbet med et bilde, begynner å legge inn sånne ting som forsterker fortellingen, ikke sant? Og så er det det med det omvendte perspektivet.
Det er litt lettere å forklare når man er, ikke bare en pil på en skjerm. Altså det som skjer, det Nørre snakket om når det gjaldt disse ikonene, det er jo det at, eller for å begynne på en litt annen måte, altså det er det man snakker om når det gjelder renessansen, at de opptar et sentralt perspektiv, at det går innover, ikke sant? Det kan du se for deg her. Her går det jo innover sånn. Det blir sult innover. Ting blir større fremme, og så går det smalere mot et forsvinningspunkt. Så han gjør det her, den her, du får den der, retningen på den og retningen på borgen. Så du får det at borgen blir hjulpet av disse to som peker i samme retning. Så får du borgen som en spiss som kommer mot oss. Slik at du får det at når det kommer inn, og så understreker det så veldig det at borgen kommer frem, ikke sant? Da blir den desto viktigere på grunn av det, og det er en komposisjonell strategi, ikke sant? Så det er ikke det at han finner på noe sånn surrealistisk, han tar jo alltid utgangspunkt i naturformene, men han understreker de tingene som gjør at du får en sterkere effekt. Og du har det som jeg snakket med disse linjene, ikke sant? At du har horisontale linjer, er veldig viktig i landskap, og horisontale også noen som er vertikale, ikke sant? Da har du den også, for så vidt, som gjentar den der. Den er plassert rett i forhold til hverandre, ikke sant? Og det er sånn som hvis du var på Island, den bodde der, den nærmere hadde flyttet dit, og så holdt han på med et bilde, hva det heter den da. Det ligger en kvinne, og så har hun en baby siden av seg, som en båt i bakgrunnen, og en sol. Og det var virkelig helt sånn, det var virkelig internt, altså, han begynte, komposisjonen var jo klar, men han begynte å streke opp, sånn som jeg snakket om å analysere en komposisjon. Så får du da, i det han gjorde, da, var altså da i nedre del, det som skjedde her, speilet han slik at det gjentok seg i øvre del der, ikke sant? Sånne kryptiske gjentagelser. Det er ikke det du begynner med, men du kan legge på sånne ting etter hvert. Og det blir veldig avansert, men her så ser du at okay, det å legge disse tingene på rekke, da sier han ikke har tenkt på skyen der, så legger han på den for å få det horisontale draget. Så det å gjøre det her, har en skyen der oppe, hjelper det å få sånn, ja, du kjenner jordfloden som strekker seg horisontalt. Vi har fornemt av disse råstallene i skyene her. Han forsterker det, ikke sant? Se disse trærne som han opererer med bak her. Ser du det kommer som sånne... Du ser enkelt her. Uten at det blir sånn at det blir for opptrent allikevel. Og det er det som pleier å si, at det er veldig enkelt å lage et mesterverk. Du skal bare forene to motsetninger på en gang. Det skal være stramt, og det skal oppløses. Ikke sant? For ser du det? Altså, Kaffen maler mer sånn etter en bestemt fremgangsmåte. Og det er ikke noe problem med det, men problemet er at han ikke ser nok på den naturen han da faktisk bruker den metoden på, ikke sant? Måten å tegne opp disse grenene på, det er en form som man ser i maleri på den tiden. Og igjen, problemet er ikke at man har en teknikk, men den må man bruke når man skal se på naturen faktisk. Du ser også at det er gode kvaliteter her, men det er bare at det er på et annet nivå, altså. Så det er som, man må huske på at når jeg snakker om disse tingene, så er det ikke for å si at det er bare dårlig og sånne ting, men de snakker tross alt om en kvalitetsforskjell, liksom. Så man kan alltid spørre, hadde man selv klart å få det til og sånn. Men vi må kunne snakke om hva er som er bra, og hva som er ikke så bra, og alt det der. For det som blir litt problemet er det at det er litt for mye samme type strøk, egentlig, selv om det er mer vibrerende, så er det liksom like tykt i lyset, og alt er som satt opp i sånne tydelige malstrøk, ikke sånn at de forskjellige tingene blir malt litt for likt hverandre, egentlig. Og at dette her er litt sånn, det blir såpass stereotypt, eller såpass udefinert, at det blir litt sånn bakteppe, mer enn at det blir solid natur. Hvis du ser på Hertebing, så er ikke han så veldig sånn ekstremt detaljert i den forstand. Det er ikke sterke kontraster her bak. Men du ser at han har vært mye mer etterrettelig og fulgt naturformene og sett hvordan de faktisk oppfører seg. Så det er en ganske stor forskjell på
på de to der også. Og det er også ganske imponerende, altså at Hertwig klarer dette her, disse trærne langt den bak, uten at det blir sånne streker opp på lærmet, altså at han klarer å treffe fargen, klarer å treffe valøren, helt riktig, og så blir det liggende langt bak allikevel. Skrekket over at bader ikke gir seg, liksom. Du ser at han er nervøs, at han er redd, han har mistet pistolen og det. Og så kan du tenke deg flere ting her også som øker dramatikken, og det er jo det at han der får dette skuddet så langt for øret sitt, ikke sant? Det kommer han, altså, han kommer ikke til å høre på det, i hvert fall på noen dager. Og så har du det da, han holder igjen. Men han er såpass bøyd over at han kommer til å falle etter badet. Og de to kommer til å falle opp på ham. Ikke sant? Så det er sånn øyeblikk den mannen aldri kommer til å glemme i sitt liv, ikke sant? Det kan man alltid gjøre når man skal vurdere hvor fingeren har en betydelig bilde. At man kan holde fingeren over forskjellige ting. Hva skjer hvis jeg dekker det, hvis jeg tar bort det? Og hvis jeg holder fingeren, eller et par fingre over armen her. Skal vi se hva som skjer da. Ja, ikke sant? Da faller han over. For det som skjer her, dette er bardunen som holder hele bildet festet, ikke sant? Det er en sånn flaggstang, så står en bardun her, og så kan tåle vekten av disse figurene, bader og egentlig alle sammen her. At det er kraft-motkraft-prinsippet. Hvis du bare vil kraft den veien, så er det ikke så effektivt som hvis du noen drar andre veien. På en eller annen måte tenker bare en sånn type fysisk hold igjen og dra andre veien. Altså, når noe går den veien, så noe går den veien, eller som holder tilbake, da. Slik at, da er det nok et eksempel på det at du kan gi en figur enda sterkere kraft ved å jobbe på disse to andre. Ikke sant? Sånn som det er den her, det er jeg ikke sikker på, men la oss tenke oss at han ikke hadde den hånden der først. Han har tenkt den der sånn typisk kompensasjon man tenker hvis likevekt, ikke sant? Så skjønner han da at han får ham enda sterkere frem. Så det han gjør er at han tar den hånden her, så drar han bakover. Ikke sant? Og da blir kraften fremover enda sterkere. Så det blir jo, det er derfor det er så lurt det, altså, å lære seg til å tenke helhetlig. Jobbe på hele bildet som vi snakket om også på nasjonaldaget. For når du da holder på med noe som er mye mer komplisert, det er ikke å være den størrelsen, men flere ting som skal gå sammen, så har du lært deg en måte å tenke på som gjør at du lettere kan se sånne type ting som det. Hvordan skal jeg få ham til å falle ned? Og så ser du bare på ham, ikke sant? I stedet for å si at, ok, men hvis jeg setter en hånd der, i stedet for så drar jeg ham, så blir han sterkere. Han må være sterkere for å kunne... Fordi hånden her drar så mye den veien, ikke sant? Og det som også er utrolig interessant her, det er det at det er flere ting å ta tak i her, og så hvis du kan se det her, at den foten der har gått her. Det er der. Så han hever den 3 centimeter opp der. Og denne underbuksen der, den har gått, ser ut til å ha gått her. Og så har han dratt den ned der, og opp der, ser ut til, i hvert fall ned der. Og da har du det at for å øke den kraften på den armen blir dratt enda høyere, og da faller han enda lenger ned.
Så man tar den opp, og tar den ned, så får du en sånn dreining som gjør at han skyter enda kraftigere fremover. Det er som har dratt meg på, det har blitt dratt, og han har jo, det er jo, du ser at han blir dratt ut til sengen. Ja. For den er jo litt dratt. Nettopp. Og det er sånn liten detaljer i handlingen, ikke sant, som gjør det mer realistisk. Og også det med hvordan ting ligger sammen. Den der, så kommer der, der. Og det er sånne ting, når du har helheten på, så begynner du å se sånne sammenhenger. Det er sånn som jeg har sett nærmehold for meg, så det er sånne ting er som ferdig på en måte, men så tenker han på disse linjene. Så legger han en liten sky akkurat der, som tar opp den som er der borte, ikke sant? Så kan han skape en kontakt på sånne, eller legger ting på linjer. Hvis noe for eksempel tangerer linjene for mye, så flytter han litt ned på linjen, så kan du få en perfekt sammenheng med det der oppe og det der nede, ikke sant? Og det er da, man kan ikke bare gjøre det som en hytepille, men det er en sånn, det er en ganske videregående kompensasjonsteknikk, hvor du til slutt strammer opp og lager den usynlige sammenhengen. Liksom. Men det prinsippet er enkelt, det er at energien fortsetter, ikke sant? Så kan du føle på den opp der, og så har vi jo hodet hans der, ikke sant? Før inn i nakken sånn, så får du den ned her. Og så har du der, så denne allusjonen til den brokken linjen, som dekker hele armen med denne skjorten.